Jo, også du må velge. Vet du forresten når oljen tar slutt? Om 30 år? Vi sløser med olje, og vi sløser med strøm. Skal vi fortsette å betale sløsingen ved å bygge ut flere kraftverk, eller skal vi bli bevisste forbrukere? At hver enkelt av oss må være mest mulig bevisst hvordan vi bruker energi. Ja, hvordan klarer dere å gjøre oss mer bevisste? I Energisenter vil vi blant annet stille publikum overfor en del spørsmål hvor de er nødt til å ta avgjørelser, som her i Energilabyrinten for eksempel, hvor det ikke holder å svare at vi ikke vet. Du kan jo bare se her.